Ja, Per, du skjøt på den først. Ja, det var ikke rett ned. Ja. Så reiste han seg og dro. Da begynte... Ja, så kom han vel et par meter opp hit, og da måtte jeg legge tre skudd på den, og så... Ja, så den har... Det var, den ble skutt etter... Seks. Ja, i hvert fall fire hører du jeg ser her nå. Han hadde... Ja, du skjøt tre, jeg skjøt tre, og du skjøt ett. Sju skudd. Romanian Wild Boar. Fin grillgris. Matgris. Ja, ja. Ja, Asbjørn, dette var første grisen henne. Det var det. Ja, den var diger. Ja, det var... Han må være såpass, skal jeg treffe? Ja. Ja. Det var moro, det. Ja. Det var det. Første grisen i Romania, første grisen ever. Det er viktig å si, og ikke siste. Og ikke siste. Nei, vi får ikke håpe det. Nei. God nøtte. Er du som skutter ræv? Ja, jeg er en av to regler, vet du, så det kan ikke bli ditt. Danmark. Ja, da ble det en gris, da. Gjorde du det? Ja. Det var artig. Det var det. Han kom opp i lia her, og så hørte vi den kom litt fra han, og ja. Matet på dem begge to. Ja, var det jeg som skjøt først, eller var du som skjøt først? Nei, jeg vet ikke. Jeg skjøt tre skudd, og du skjøt ett skudd. To skudd. To skudd, skjøt du, da. Ja. Og da hører vi den fra begge sider. Ja. Så, samarbeidsprosjekt. Ja, det var moro. Ja, absolutt. Romansk. Romansk purke? Romansk purke. Bra størrelse på den. Ja, fin. Ja, det var moro. Ja, moro. Første du ble på gris. Ja, det var, så vidt. Bortsett fra papp, da. Ja. Ja, Jens, det ble en gris, da. Ja, Romania, det kan jeg anbefale. Ja. Milla jaktreiser. Ja, men det var bra. Tusen takk. Du skal få en drink i kveld. Ja, Ole, det var galten, da. Det var det, vet du. Ja. Morsomt. Ja. Gøy når det skjer noe. Dette drevet her var jo vanvittig trøkket. Ja, var det. Det var smalt. Jeg tror han pratet om at han fått 7, 8 eller 9 gris, ja. Og såpass, ja. Ja. Revefant. Fant den da, jo. Den var fin. Det er siste dagen i Romania.